sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 27, lørdag, 21.10-21.17. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Det første bud forbyr å ære andre guder enn den ene Herre som åpenbarte seg for sitt folk. Det unnsier overtro og vantro. Overtro er en slags forvrengt religiøs overdrivelse. Vantro er en last som står i motsetning til Guds fryktens dyd. Overtro. Overtro er en avsporing av den religiøse følelse og den praksis den medfører. Overtroen kan gi seg skinn av å være i samsvar med den dyrkelse vi vier den sanne Gud, for eksempel ved å tilskrive visse skikker som i og for seg er tillatt og nødvendige, en nesten magisk betydning. Å knytte bønners og sakramentale tegns virkning til deres rent ytre form, uten den nødvendige indre holdning, er å henfalle til overtro. Avgudsdyrkelse. Det første bud fordømmer flerguderi. Det pålegger mennesket å ikke tro på andre guder enn Gud, og ikke vise andre guder ære enn den ene. Skriften nevner ofte denne forkastelsen av guder av gull og sølv, et verk av menneskehender. De som har munn, men taler ikke, øyne, men kan ikke se. Slike maktesløse gudebilder gjør maktesløs. Slik blir også de som lager dem, enhver som setter sin lit til dem. Gud derimot er den levende Gud, som gir liv og griper inn i historiens gang. Avgudsdyrkelse angår ikke bare hedendommens falske gudsdyrkelse. Den utgjør en stadig fristelse for troen. Avgudsdyrkelse består i å gjøre noe som ikke er Gud til en guddom. Det er avgudsdyrkelse når mennesket ærer og dyrker en skapning i stedet for Gud, enten det nå dreier seg om guder eller demoner, satanisme for eksempel, eller det dreier seg om makt, forlystelse, rase, forfedre, staten, penger og så videre. Dere kan ikke tjene både Gud og pengene, sier Jesus. Mange martyrer døde fordi de nektet å tilbe dyret, ja, de nektet til med å late som om de gjorde det. Avgudsdyrkelse er å benekte Guds eneherredømme. Den er altså uforenlig med samfunnet med Gud. Menneskelivet trekkes sammen til en enhet i tilbedelsen av den ene. Bud om å tilbe én Gud gjør mennesket enkelt og redder det fra å spre seg i det uendelige. Avgudsdyrkelse er en forvrengning av menneskets medfødte religiøse sans. En avgudsdyrker er en som overfører sitt uforgjengelige gudsbegrep på hva som helst, bare ikke på Gud. Spådomskunster og magi. Gud kan åpenbare fremtiden for sine profeter eller andre hellige. Men den kristne holdning består i tillitsfullt å overgi i forsynets hender alt hva fremtiden angår, og la fare all grumset nysgjerrighet i slike ting. Likegladhet, derimot, kan være det samme som ansvarsløshet. Spådomskunst i alle former er forkastelig. Å søke Satans eller demoners hjelp, dødemaning og andre påfunn, som formenes å avsløre fremtiden. Å rådspørre horoskoper, astrologi, spåing i hender, tolke varsel og tegn,
synskhet og bruk av medier. Alt dette dekker over en vilje til å være herre over tiden, historien og til syvende og sist over mennesket, på samme tid som et ønske om å innynde seg hos mørkemaktene. Slikt står i motsetning til den ære og kjærlige ærefrykt vi skylder Gud alene. Alle former for magi og trolldom, hvor man søker å temme mørkets makter og bruke dem til egen nytte og til å få overnaturlig makt over nesten, om det så er for å helbrede ham, strider i alvorlig grad mot Guds fryktens dyd. Slike handlinger må fordømmes enda sterkere når de ledsages av den hensikt å skade andre, eller når de benytter seg av demoners hjelp. Å bære amuletter er også forkastelig. Spiritisme innebærer ofte spådomskunst og magi. Derfor formaner også kirken de troende om å holde seg borte fra slikt. Bruk av såkalt naturmedisin rettferdiggjør ikke påkallingen av onde makter, heller ikke misbruk av andres godtroenhet.